Dagsnytt klokken 12. Hei, godt folk. På grunn av tidspress så kommer dagens værblogg i formatet hurtig-TV. Ja, god morgen. Ja, det passer fint med litt hurtig-TV der, Knut. Veldig hyggelig å se at du har begynt å bruke litt effekter og musikk. Og ikke vær redd for blokkering. Det aller meste går. Men det er noe som ikke går også. Men det får vi jo se når blokkeringsproblemet eventuelt oppstår. Ja, velkommen til kaffebloggen, som blir veldig kort det nok. Det blir en slags ekspress-kaffeblogg. Så dere ser, så er været her omtrent der vi vil ha det. Kanskje det skulle vært litt mindre skyer. I går var det bra. Det var ikke kjempevarmt, altså, men det var varmt nok. I dag blir det helt greit. Da blir det vel 30 eller 31 grader. Og så skal det stige opp til 32-33 grader de nærmeste dagene, så hvis det bare fortsetter sånn, så har vi ikke noe værproblem. Det vi jo ikke vil ha, det er en langvarig varmebølge. Jeg vil heller ha en varmebølge enn en regnværsperiode, altså jeg vil nå det da. Altså regnværsperioder, da må du være inne uansett, mens med varmebølge, da går det noe annet å gå ut. Så for eksempel å dra til Medellin i regnvær, det er jo uaktuelt. I dag så skal jeg begynne å forberede EU-kontroll av bilen. Det er ikke det. Det er så mye stress her i Spania. Men jeg må tidlig ned på banken, for at du skal egentlig være der før 10. Når du skal betale det de kaller for tasa de ITOV. Det er altså kontrollavgiften, som er faktisk ganske låg i Spania. Og det må du gjøre i banken på forhånd, og så bestiller du EU-kontroll. I Norge er jo det reneste mafia-virksomheten. Kanskje skal snakke litt om det en av dagene, hvordan norske bilverksteder dikter opp feil som de tar seg betalt for å fikse. Og så sier de at bilen nå er EU-kontrollert. Altså det er bukken som passer havresekken i Norge. Gjett om jeg har tatt mye penger på det. Knut sier at det å tape penger, det er ikke noe å bry seg om. Altså, jeg vet ikke om jeg er enig. Det er derfor jeg sover så dårlig om morgenen. Ligger der og tenker på alle de pengene jeg har tapt. Ikke sant? Jeg har jo ikke råd til å gjøre noen ting lenger. Jeg skulle gjerne gjort noe, men uten penger så kommer du ingen vei, og jeg kommer altså ingen vei. Skal vi se om det er noe liv i strømmen da. God morgen, her er været fra strømmen. Ja, i dag, nå er jo klokka 7:30, og det er akkurat 22 grader ute nå. Det kommer til å stige opp mot 28-29 grader. Nattemperaturen, den ligger på rundt 15, kanskje 16. Og det kommer til å være fint vær hele dagen. Månehammer og greier. Så dere får kose dere hele gjengen. Ha en god dag. Det var forferdelig støy det var her nå da. Ha det. Ja, så bra vær ut det. For en gang selv holdt jeg på å si det bedre vær i Spania. Nei, normalen er vel at det er bedre vær i Spania. Men det var noen dager hvor det var bedre vær i strømmen.
Jeg synes jo at det litt synd at vi ikke får noe vær fra Stavanger. Ole ute av drift på ubestemt tid. Jeg må bare si at jeg aner ikke hva som skjer med han. Jeg håper du ikke har det alt for vondt der du Plutselig tilbake, skriver han, men ja, det har gått en stund nå. Og så har du da Sigurd som venter på telefonen sin. Og vet dere, DHL, vet du hva de har klart? De har klart å gjøre han mistenkelige, og de har levert ham til det norske tollvesenet til skanning. Altså, ærlig talt, en mobiltelefon, en iPhone SE. Altså, hadde jeg lagt den i en konvolutt, boblekonvolutt og bare skrevet navn og adressen til Sigurd, så hadde han sikkert vært fremme for lang tid siden. Men jeg tenkte jeg skulle ha litt sikkerhet. Mens DHL, det bare farenskap. Farenskap. Norske toller også for øvrig. Kanskje dere med på dette komplottet? Norske farens jævla tollere, syndere. Det 2 andre og 3 andre som jeg gjerne skal snakke litt mer negativt om. Men det får bli en annen dag. Nå skal vi høre litt musikk fra RFM. Du vet, meg og Knut har jo da drevet denne utrolig bra radiostasjonen Roksat, sammen med noen kjekke folk og en god del svindlere. 3 svindlere vel egentlig, først og fremst. Ja, jeg skal gå inn på detaljer med hvordan de fikk det kuppet sitt, med å bruke sine egne lønnskrav, ikke sant? Altså, alle skulle jobbe gratis, og de tok ut lønn, og så sendte de lønnskrav. Og, nei, det så på trynet det som de der 3 svindlerne gjorde. Men det var god musikk. Vi forsøkte oss på satellittsendinger. Vi drev faktisk Norges første satellittradio. Og ja, her litt ifra det. Vi har på forhånd kontrollert at det ikke blir blokkert i USA. Så her altså litt ifra Roksat. På grunn av at jeg måtte klippe vekk første sangen, så begynner det litt sånn brått på. Men at det slutter liksom brått også, da. Men fortsett i hvert fall i morgen der vi slutter. Men begynnelsen, den får dere aldri høre. Ikke i USA. Men dere kan jo gå inn på radioarkivet. Han ligger der. Men her altså litt musikk ifra Roksat. Et prosjekt av Knut og meg, først og fremst. Won't you come see about me? I'll be alone, dancing, you know it, baby. Tell me your troubles and doubts, giving me everything inside and out. And love strange, so real in the dark. Think of the tender things that we were working on. Slow change.
I'm just a jealous guy. I was feeling insecure. You might not love me anymore. I was shivering inside. I was shivering inside. Oh, I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I was trying to catch your eye. Thought that you was trying to hide. I was swallowing my pain. I was swallowing my pain. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. Watch out, I'm just a jealous guy. Look out, baby, I'm just a jealous guy. Hi, I'm Bob Walkenhorst. I'm Pat Tomic. I'm Rich Ruth. And he's Steve Phillips. And we're the Rainmakers, and we listen to RFM. You tell of a man who took $100, spent it on lottery tickets and beer, won a couple million, left his wife and children, lived himself to death in a couple of years. Should have spent it on love, spent it on his children, spent it on the ones who needed the most. Take your little bundle, put her in a basket, leave her on the doorstep of the future her home. I hear of an army taking lots of money, spending it on guns and rolls of barbed wire. Blew it all away, they're homeless and they're hungry, had to bite the bullet, tasted bloody war. Spend it on love, spend it on the children, spend it on the ones who need it the most. Take a little bundle, put her in a basket, leave her on the doorstep of the future her home. Well, Johnny in the belly of the billionaire, swallowed by the music he played. Gonna have to ride that camel through the eye of a phonograph needle someday. I hear of a country where they say the cities all have dirty streets that are paved with gold.
They may not be gold, but they were built by people paying heavy taxes for a dream they still hold. Spend it on love, spend it on the children, spend it on the ones who need it the most. Take your little bundle, put her in a basket, leave her on the doorstep of the future her home. Spend it on love, spend it on the children, spend it on the ones who need it the most. Take your little bundle, put her in a basket, leave her on the doorstep of the future her home. Got to spend it on love, spend it on the children, spend it on the ones who need it the most. Now take a little bundle, put her in a basket, leave her on the doorstep of the future her home. Yeah, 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 yeah. Whoa, whoa, whoa. I am standing on a mountain. I am scared out of my wits. I am hungry for companions. I have had my fill of bits. I am waiting for a signal. I am praying that it comes. I will fly down from this mountain. I will shine just like the sun. But I don't see the point of always crawling on my knees. Give up a little, they want it all. They take just what they please. We will meet them on the beaches. We will fight them in the fields. We will let this mountain teach us. We might fall, but we don't yield. I have got no taste for glory. I just want to live in peace. This is not a bedtime story. It's not Beauty and the Beast. There has always been a valley. Er ikke det god musikk, da? Er ikke noen sånn Kygo eller noen sånn moderne grusomheter der? Ja, jeg tror Gabriel får avslutte for oss i dag. Over til Gabriel. Det går dårligt då. Ja, det går så dårligt. Ja. Ja, dårligt då. Mörkt. Laptop. Det går dårligt då. Goddag. Klokken mye. Klokken nærmer seg 8 på aftenen. Hallo, Lykken. Det her lapskaus nøtt. Kålinøtt, flabranøtt, det er skotalt og ja, jeg kunne jo hatt rødbeter til ketchup på og det hele, men jeg vil ha det sånn i dag. Får vi se, det er deilig. Ja. Har du noe? Ja. Sånn.
jeg kan si nå er jeg tilbake til normal karavana. Dinner time. Ja, det er sånn opp og ned. Dinner time, men nå er det jo så kaldt. Nå går det an å ete litt. Veldig godt det som hvit lapskaus. Og så har jeg det kari til sånn lange sånn svinefilet. Det er indrefilet. Kuttet opp i små bøtter. Og det 5-6 tjukke sånne røkt bacon. Du får litt sånne små pakker. Halvparten av det, så får du en god smak. Hjertet. Så litt aromat og grove pepper i. Pepper er godt. Nam-nam. Nam-nam. Flatbrød. Nå. Papa. Rolig. Rolig. Wow. Det gjør maten så mye bedre. Nei, det smaker mye bedre. Det gjør det også. Så. Når jeg kom skikkelig i stand her, så skal jeg lage sånn kamera over kjøkkenet her, og ikke. Så blir det gammelt kodekjøkken. Ja, skal vi lage noe sammen, kanskje? Ja, det er ikke mulig vi kan, når jeg kommer helt sånn i stand. På plass med det hele. Så, nå har jeg fått plass til min egen vogn her borte. Så videre skal jeg ha noe der, så jeg kjøre milevis. Og hente det jeg skal ha. Så, får vi se. Så det er ordnet. Heldigvis for det. Ja, det var godt altså. Ja, godt å komme i gang med skikkelig mat. Og at han trives, ikke minst. Det er skideviktig, det dansken sier. Ja, vi prøver ikke å temme alle for å spise det. Det var dagens jord. Nam-nam. Men da, klokka er snart 8, ja. Så, jeg hadde ikke så mye på TV heller. Det eneste jeg hadde tenkt å se på, det var fotballkampen så Danmark skal spille. Jeg vet ikke om det i dag eller hva tid det er, men det er jo kjekt å følge med danskene. Det er jo ikke noen andre å følge med, eller det? Ja. Ja. Ja, dere sitter og ser på jeg eter. Ja, 4 stykker står på. Ja, det. Det er jo greit. Så. Det er veldig godt. Og så er det rett ut alt for godt. Ja. Har man tenkt om da? For da har jeg hilst på dere i hvert fall i kveld også. Så. Ja, de som ikke har fått med seg alt, de kan jo se den om igjen etterpå. Det går bra. Det går jo bra sikkert. Så får dere få seg god aften da. Det er jo tirsdag i dag. Det er ikke med dagen her. Jo, 3. juli, ja. I går var det jo feiringen av USA sin dag, nasjonaldag, men jeg føler ikke med de som er igjen. Ok, da sier vi, det er plutselig 10 her på nå, ja vel. Da sier jeg fortsatt god aften, så kanskje jeg kommer på litt senere, eller i morgen tidlig. God aften til alle sammen. Så koser dere på
på Facebook. De må gjerne skrive noe kommentarer. Ikke bare like. God aften da, hei då! Kukulari! NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. All we are Krig er forakt for liv, fred er å skape. Kast dine krefter inn, døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.